Skål da! Skål! Det er så utrolig godt å se deg igjen! Ja, nå er det jammen lenge siden. Jeg må si dere har fått det helt fantastisk trivelig her. Syns du det? Tusen takk! Skål for det da! Å nei, nå skal Willy slå plenen. Er ikke det bare fint? Men mer vin? Ja.